Hallo, det Lars Tuff. Jeg skal snakke litt om firkanter. Firkanter har fire sider, fire hjørner. Hver side har en lengde, hvert hjørne har en vinkel. Det finnes en del ulike firkanter, og noen av dem har bestemte navn og bestemte egenskaper. Omkrets, det er hvor langt det er rundt en figur. Hvis man går på de linjene som strekker figuren ut. Så hvis en figur består av rette linjer, så kan du bare legge sammen lengden til hver av de rette linjene som figuren består av for å finne omkretsen. Side eller kant. En kant er en rett linje som er med på å spenne ut figuren. En kant kalles ofte for ei side. En trekant har tre kanter, en firkant har fire kanter, en sjukant har sju kanter. Det er derfor vi bruker begrepet kant om de mange kantene, som vi kaller det for. Vinkel. En vinkel får vi når to rette linjer står inntil hverandre i et hjørne, eller når to linjer krysser hverandre. Da får vi jo fire vinkler da, mellom linja. Så her borte har du en vinkel som er 45 grader. Der har du en som er 135 grader. Der har du en som er 25 grader. Vinklene måles i grader. Og det merker man av med en liten ring. Det skal ikke være noe strek under. Det skal være sånn som her. 180 grader. En rett linje har en vinkel på 180 grader. Så hvis du tar oss og strekker linja rett opp på den der, så får vi da en vinkel på 90 grader. I figurer som består av rette linjer, så snakker vi om vinkelsummen. Vinkelsummen, det er det du får, det tallet du får, antall grader du får når du plusser sammen vinklene inne i figuren. Og hvis du plusser sammen vinklene inn i en firkant, så får du alltid 360 grader. Så her kan du jo prøve å finne ut hvor stor er den siste vinkelen, som kalles for F der og for G der. Så er vi over på de forskjellige firkantene. Et kvadrat er en firkant som der alle sidene er like lang. Og alle vinklene er like store, 90 grader. Et rektangel ligner på kvadratet, men det har strekt seg ut. Alle vinklene er fortsatt like store, med 90 grader. Men du vil ha to sider som er lang, og to sider som er kort. Det kan ligge sånn som her, eller det kan stå. Eller hvis det er rotert sånn, så ser du at det er et rektangel ved at alle vinklene er 90 grader. Og at to og to sider er like lang, de som står mot hverandre. Parallelle linjer er linjer som aldri kan møte eller krysse hverandre, uansett hvor lang de blir. De har samme eller motsatt retning, men har ikke samme plassering. Så de her to linjene er parallelle, og de der to linjene er parallelle. Og det tok jeg med fordi de figurene vi kommer til nå, de har noe med parallellitet å gjøre. En rombe er en firkant der alle sidene er like lang. Og der motstående vinkler, altså den og den, og den og den, er like stor. Og de motstående sidene er også parallell. Den er parallell med den, og den er parallell med den. Så hvordan kan vi tenke oss at en sånn rombe oppstår? Jo, vi starter med et kvadrat, og så dytter vi en side sånn at den faller liksom ned på skrå. Parallelogrammet er jo da, vi kan tenke på det som et rektangel som er blitt dyttet i side sånn at det står litt på skrå. De motstående sidene er like lang, de motstående vinklene er like stor. Og de motstående sidene er parallelle.
Men det er ikke sånn at alle sidene er like lang. Diagonaler. En diagonal, det er en linje som går gjennom figuren fra et hjørne til et annet hjørne. Så de her to, i en firkant vil du alltid ha to diagonaler. Diagonalen er jo ikke det samme som en side, for en side går mellom to hjørner som ligger inntil hverandre, mens diagonalen går fra et hjørne som ligger på en plass, forbi neste hjørne eller flere hjørner, og så til et hjørne som ikke ligger inntil det punktet du startet. En drake, det ligner jo på en sånn drage som man bruker ute til å leke seg med, sette opp i lufta. To og to av sidene henger sammen og er like lang. Så den og den henger sammen og er like lang. Og den henger sammen og er like lang. To av vinklene er like stor, og det er de to. Og to av vinklene er ikke like stor, de to. Og hvis man hadde tegnet inn diagonalene her, så hadde man sett at de står det som vi kaller for vinkelrett på hverandre. Det blir bare 90 graders vinkler hvis man streker opp diagonalene her. Trapeze, det er kanskje den vanskeligste firkanten å holde på med. Men det er en firkant der det eneste kravet er at to sider er parallell. Til forskjell fra parallelogrammet så er det ikke sånn at de to andre sidene må være parallell. Og vinklene vi har, dem trenger man ikke å si noe om heller, fordi dem kan være alt mulig. Vinkelsummen blir jo 360 da. Så vi kan ha en rett vinkel i hjørnet her sånn at vi får et trapes som har en rett vinkel. Vi kan ha et trapes der det her, den linja der som er parallell med den andre, ligger over og er midt på den andre linja. I engelsk matematikk så bruker man å kalle det for noe spesielt, men i Norge gjør man ikke det. Så et trapes, der er det bare sånn at to av sidene er parallell, og de andre to sidene trenger ikke, og ofte er de ikke parallell. Så er vi over på den siste typen, og det kan man kalle for en ubestemt firkant, eller bare en firkant. Så det eneste kravet her, det er at de har fire sider. Man kan lage veldig mange forskjellige firkanter som har fire sider. Se på den her for eksempel, som ser ut som en pilspiss. Den her er jo ikke hverken en trapes eller parallelogram eller kvadrat eller rektangel eller noe som helst, det samme med den. Den ser ut som en liten båt. Så det var det jeg hadde tenkt å si om firkanter denne gangen.